Sånn, så skal vi da til høyre her. Som vi kunne se, så kunne vi også kjøre ut på E6-en, men det trenger vi ikke. Fordi da må vi kjøre en vei lenger opp. Så nå er vi bare på Trondheimsveien videre oppover. Der ser du at parkeringen er til stasjonen. Da kjører vi ut igjen. Og så skal vi finne Eidsvollbygningen 1814. Der Norge ble til i tidenes morgen. Sånn, tilbake inn i Trondheimsveien.
Og vi skal da videre, litt grann videre nordover, så da blinker vi venstre om her. Sånn, og så kommer vi oss ut av rundkjøringen og inn i gamle Trondheimsveien på nytt. Sånn, nå har vi da vært innom Råholt, stasjon med både tog og buss. Og så er det bare tre stenkast, så er vi ved Eidsvollbygningen. Så jeg bare lar kamera gå, det er bare rett over sletta her. Så er vi der. Til dere som skal kjøre stor bil, i stedet for å begynne å snu, det kan vi jo gjøre inn på plassen her altså, men i stedet for å snu så skal jeg vise dere en liten finte som dere kan gjøre. Sånn, nå er vi da ved Eidsvollbygningen som var i bildet der, og så skal vi bare kjøre ned her, sånn, og så gjør vi sånn her, så kan vi se Eidsvollbygningen 1814. Her ble Norge til i det herrens år 1814. Sånn, da har vi fullført lista hele veien oppover. Nå har vi altså vært innom metro, Strømmen Storsenter, kjørte vi da forbi gjennom Strømmen med Miljøgate med 30. Vi har vært ved Lillestrøm jernbanestasjon, Leiesund stasjon. Vi har vært innom Kløfta, som vi kjørte forbi, Jessheim, rundt Ringveien ut på Trondheimsveien igjen. Vi har vært innom Dal ved jernbanen, hvor vi kjørte mini-ringveien rundt og ut på Trondheimsveien igjen. Og så har vi da vært innom Råholt, der vi kom fra i stad. Og nå er vi ved Eidsvollbygningen, som er det nordligste punktet på vår kjøreliste. Så nå skal vi da kjøre til Gardermoen og finne den gamle Gardermoen flyterminal, som jeg har flytt fra for mange herres år siden. Sånn, nå skal jeg vise dere hvordan vi kommer oss ut på motorveien herfra. Det gjør vi da ved at vi da følger veien inn på gamleveien her, og her står det da 40, men det er ikke noe akseltrykkbegrensning, så den brua her er nok ganske safe. Så i stedet for å snu den store bussen ved Eidsvollbygningen, så kan vi liste oss pent og pyntelig inn gjennom den gamle veien her. Og grunnen til at jeg foreslår det, skal jeg vise dere om et bitte lite øyeblikk. For når vi da kommer opp her, da kan vi svinge til venstre her, inn i Fossumveien. Og det som er fint med det, er at nå kommer vi da ut til gamle Trondheimsveien uten å ha trengt å snu bilen, og så kjører vi mot Hurdal rett over rundkjøringen her. Sånn, da passerte vi gamle Trondheimsveien, og så kjører vi gamle Hurdalsveien. Tre små steinkast.
her. Her er vi da ved motorveien. Da skal vi da høyre, det er Trondheim, men vi skal mot Oslo, så da skal vi rett over Nebbenes. Sånn, rett over her, inn i rundkjøringen. I stedet for å kjøre Hurdal, så kjører vi mot Oslo. Vi kunne ha kjørt mot Hurdal, altså svingt av senere.